Og der, endelig, så skal vi lage surdeigsbrød. Vi skal starte prosessen. Dette en 2 dagers steppsak. Jeg har sagt det tidligere, men vi skal i hvert fall lage surdeigsbrød fra Kompani Surdeig, som har levert både melet og starteren som jeg nå har matet i lange tider for å få til å komme dit den Så vi håper den fortsatt fungerer, og har jeg klart å holde den i live, så klarer du det også, kan jeg love deg. Veldig bra. Da vi egentlig bare i gang. Jeg kjenner at den ringen, den kan jo ikke være der når jeg skal begynne å jobbe med deg. Så den legger jeg der så lenge. Vasker meg godt på hendene. Så jeg får bort ringbakteriene mine. Jeg vet ikke hva de heter, men det greit. Vi tar den. Sånn. Og så skal vi, etter det her, når jeg bare blir ren på hendene, så skal vi ta nå og finne et helt rent sånnhet, og en sånn, jeg tar et par stykker jeg har, for jeg vet jeg skal ende opp i et eller annet, så kan jeg ta den og trykke på hendene. Skal vi se. Jeg skal lage en halv oppskrift av det som står bakpå, for jeg skal lage ett brød. For det det jeg har nå. Så bare sånn, det vi trenger da. Jeg skal bruke en sånn, jeg skal bake det i en sånn French oven, kaller jeg det, hvor det egentlig en jerngryte som det skal oppi, som varm fra før av, oppi og inn i ovnen. Oi. Men jeg skal bruke oppskriften som står bakpå her. Ok. Bland mel og vann til jevn deig. Dekk til og hvil i 45 minutter. Det tror jeg skal gå ganske fort. Da gjør vi det. Da setter vi den der. Og så begynner vi med melet. Og så skal jeg halvparten av oppskriften. Og det 1 kilo det står her. Så jeg skal bruke halve den her da, til ett brød. Så får vi se hvordan det går. Og så har jeg har ikke sånn fancy sånn hevekurv og sånn. Vi skal prøve uten. Poenget nå at vi skal greie å gjøre det her uten for mye spesialting. Sånn. Ja, hva mer står det? Og så skal jeg ha 2. Jeg ringer han som skal hjelpe meg på søndagen faktisk. Med livesendinga. Men i hvert fall, eller som var om søndagen blir det jo. Oi sann. 660 gram, 330 gram med vann. Nå tror jeg vi skal ta det litt annerledes, tror jeg. 330 gram med vann. Skal vi se. Da må jeg gjøre den først. Det akkurat der. Ja, det her tror dere ikke på. Det var flaks det. Det var ikke noe annet. Sånn, så skal det her blandes først. Usikker på hvordan jeg får til det, men vi prøver. Jeg tar en sånn, bare så det jeg har sagt da, så har jeg egentlig aldri baket noe særlig i det hele tatt. Men vi begynner i det små. Så hvis det noen der ute som driver og baker liksom, og kan det her, og jeg gjør mye gærent gjør jeg ikke da, for brød skal det bli. Skal jeg bare få rørt det her sammen? Jeg vet ikke om jeg skal bruke hendene oppi. Det står rørt, gjør det ikke det? Bland mel og vann til en jevn deig. Ok, så det står ikke noe om at jeg skal røre. Det kan jeg jo... Bare jeg begynner å få det her til å sette seg nå, så det kanskje lettere. Lettere med hendene, faktisk. Da gjør vi det. Jeg ikke redd for å bli klissete på hendene. Sånn. Så vi bare får det her til å begynne å bli en deig. Og så skal jo da... Det vil si, sånn som nå, ikke sant? Nå kjenner jeg at jeg mangler en surdeigstarteren, men den skal sikkert inn etterpå. Elt inn surdeigstarter, ja, og salt. Hvil i 15 minutter. Ok, så gjør vi det her først. Jeg ser om vi greier å få det her til å få med seg alt melet for det første. Den ble ikke så løs som jeg trodde. Jeg trodde den skulle være løsere.
Nå følger vi til punkt og prikke. Og så står det at jeg skal elte det inn, men det står, ikke sant, når jeg ser kona mi lage rundstykker og sånne ting, så elter jeg det jo veldig lenge i maskin. Men ville det ikke stått elt i 15 minutter da, hvis det var det jeg skulle gjøre? Det ble bra seg den, altså. Det er ikke noe det. Hva tenker vi om det? Ja, jeg tror det. Hvis den skulle eltas lenge etterpå, liksom, når jeg skal ha inn den surdeigen, så ser jeg for meg at det ville stått. Men siden det ikke står, så tror jeg det bare er å liksom få satt det sammen, tror jeg. Men det kan jo da selvfølgelig være feil. Sånn, da er den som passer seg og fin der, den kommer til å bli fin å håndtere etter hvert. Sånn, et klede over, og la den hvile i 45. Da ses vi om 45. 45 minutter har gått. Det har selvfølgelig ikke skjedd noen ting med den, men den har sikkert fått lov å sette seg litt. Så skal vi se hva vi trenger nå. Nå trenger vi surdeig. Så den vi måler opp, jeg har målt opp saltet akkurat. Det er cirka en teskje, eller 10 gram til ett brød. Og sånn foreløpig så skal vi måle opp hvor mye surdeig vi skal ha. Det tror jeg faktisk jeg da bare... Tør jeg det da? Nei, det tør jeg ikke. Bomma jeg da, så har jeg liksom bomma, liksom. Det orker jeg bare ikke, liksom. Ok, hvor mye står jeg skal ha? Det står at jeg skal ha 100 gram på den oppskriften her, men jeg lager halv, så da tar jeg... Nei, det står 200 gram på den her, og så tar jeg halv, så jeg skal ha 100 gram. Sånn, her skjer. Og skal vi se om vi greier det her nå. Den er i hvert fall liv i, den bobler og syder, og ser bra ut. Og den lukter akkurat sånn passe surt. Ikke sånn at jeg liksom. Men det lukter godt. Det lukter godt, altså. Det var liksom ikke det første jeg hadde trodd da. Skal vi se. Hvor mye sa jeg? 100 gram? 100 gram. Da er vi klare. Slå en litt ned. Så får noen 70 100. Sånn. Og så da, mens jeg har den her nå, det gjør jeg ikke, nei, da mater jeg den etterpå. Jeg mater den etterpå, før det står der borte. Sånn, så skal det oppi her, sammen med den her, og så skal det eltas inn. Hva nå enn det betyr. Men jeg vet at salt og gjær ikke skal direkte blandes i hverandre. Det kan hende det bare er tull. Jeg tar oppi her først. Vi føler oss litt fram. Jeg kjenner at vi må bake brød litt oftere da, når jeg først begynner å få teken på dette her. Så kan vi prøve litt andre oppskrifter og sånn, men nå er jeg helt på bar mark. Sånn. Så, lykke til. Og så når jeg får elta det litt, så tar jeg salt, og så elter jeg inn salt også. Kunne sikkert brukt maskin her, men jeg ble så usikker der, altså. Og så har jeg prøvd å ikke mase for mye også. Da tror jeg faktisk vi skal ta det her. Uten mel i utgangspunktet, så ser vi hvordan det går. Få med alt sammen. Sånn. Så bare får vi det her inni. Sånn. Da begynner det å komme inn i brødet, eller inn i deigen. Så tar vi saltet. Tar litt og litt, sånn at jeg får litt kontroll på det. Så er det litt lettere når jeg skal begynne å blande. Burde jeg helt klart hatt en sånn deig. En sånn deigspade. Sånn. Det har jeg jo, men det snakket vi om forrige videoen, den har kona mi lagt feil, eller rett i hennes øyne, feil i mine. Så nå begynner den å samle seg faktisk litt, selv om han sitter godt fast i hendene mine.
Her også det noe greier med noe vann og noe sånt, men jeg vil ikke gjøre det enda. Det her vil jeg få kontroll på, det her jeg nå. Sånn, og så skal den da kan jeg trene en gang på det da, fordi oi, nå har jeg jobbet hardt her, nå henger den der. Så får jeg ikke tatt inn. Jeg får bare henge der hvis lyden litt rar nå, så har mikrofonen dette, ja. Som andre ord, hvis jeg skal... Ja, det klarer vi når den tida kommer. Jeg har sett det gjøres mange ganger. Nå dingler det mikrofonen. Fy faen, det irriterte meg. Sånn. Oppi der igjen. Få med så mye som mulig. Sånn. Oppi der igjen. Og så på med litt sånn klede over. Og da ses vi igjen om 30 minutter. Da skal han få... Hva heter det? Strekk og brett deg igjen 3 ganger med 30 minutters mellomrom. Da gjør vi det om 30 minutter. Da ses vi igjen. Nå klapper jeg ikke. Sånn. Og da vi på første strekk og bretten, som skal gjøres 3 ganger. Jeg vet ikke om jeg skal gjøre den opp i bollen, eller om jeg skal ta den ut, eller hva jeg skal gjøre, så det må vi bare teste. Men det jo, se her jo. Jeg tror jeg lar ligge i bollen, ser det ut som, og så litt vann på hendene. Det har jeg sett Christer gjøre på God Morgen Norge. Sånn. Da prøver vi. Stretch and fold, altså dra og brett. Vi ser om jeg greier det. Og brett. Skal sikkert gjøre det et par ganger, sånn tenker jeg. Jeg regner med det. Trekk og brett. Sånn. Strekk og brett. Så der. Da lar vi den ligge der sånn i en halvtime til. Og så jeg tilbake igjen. Dette går fort, så det ikke masse arbeid. Du må bare være klar. Halvtime til, så ses vi igjen. Boing! Og da vi på folden brett nummer 2. Så her, ja, nå begynner det å ligne mer på det jeg trodde det skulle ligne på. Og det lukter jo nydelig. Litt vann på hendene. Her tar Christer. Og få stretch. And fold. Sånn. Stretch. Fold. Fader, nå den ikke så seig som han var i stad heller. Ser ut som det her medisin, altså. Sånn, så lar vi bare ligge sånn. Og så jeg tilbake om 30 minutter for den siste stretch and folden. Whee! Yes, da vi på siste brett and fold. Brett and fold blir gærent. Stretch and fold. Litt vann. Og ser jeg den begynner å sette seg, altså glutene begynner å bli bra. Noe jeg på en måte hadde mine tvil om, liksom. Og så skal den nå få lov til å stå litt grann til den har hevet til halv gang større. Sånn. Da setter jeg den oppå, og så setter jeg den et lunt fint sted, og så ser vi da. Ja, det blir bra. Det vet jeg ikke hvor lang tid tar. Ingen aning, så jeg tar tida, og tida begynner å stikke frem også, så vi bare håper det skjer i løpet av en halvtime, 3/4 time. Vi ser. Da ses vi etterpå. Da har jeg vært og hentet min kone, og så har den nå fått lov til å stå og heve i nesten 2,5 timer. Så jeg jo litt spent, for det har jeg aldri gjort før. Så vi får se. Ja. Den skulle jo da heve til 1,5 gang. Og det vil jeg jo si den har gjort, eller 50% større. Det vil jeg si den har gjort. Hva tenker dere? Ja,
Ja, det vil jeg si. Jeg tror jeg skal ha litt vann på hendene nå også, for den der tror jeg skal være vanskelig å få ut. Det er faktisk ikke så gæren, altså. Ja, det slipper greit, den, altså. Ja, det kan jo se ut som et brød, det her, da. Hvis vi er litt heldige nå. Jeg må bare få den ut her. Sånn. Så skal jeg ta og vaske. Vet du hva, jeg finner en annen. Jeg hadde tenkt å vaske den, men det kjenner jeg blir vanskelig. Vi finner en annen bolle å ha den i så lenge. Og da tror jeg tar en sånn en. Jeg vet, vi får ikke sett like godt oppi der, men vi tar en sånn. Skal vi se. Nå skal vi se. Nå skal det her litt utover. Trykkes litt forsiktig ut. Skal vi lese en gang til. Skal vi se, dag 1. Del i 2. Det skal jeg ikke gjøre, for jeg skal bare ha 1. Press hvert emne litt utover. Brett hjørnene inn mot midten. Og snu den med skjøten ned. Dra deigen mot deg på benken til den strammes opp til en rund ball. Ok. La meg begynne med det andre først. Jeg skal ha den oppi her. Rent klede, så skal jeg ha den oppi der sånn. Så jeg gjør sånn, så kan det godt hende jeg kan bruke den til å legge over også. Skal den være tett, skal jeg legge plastfolie over, tror jeg. Med skjøten opp. Dekk til og kaldhev. Dekk til, da holder det. Ja, ok. Jeg prøver det her, så får vi se hvordan det her går. Tar jeg litt grann mel. Bare oppi her sånn. Bare sånn til det. Jeg vet ikke. Nå kjører vi bare på her, dere. Det mel kan jeg sikkert børste av senere. Sånn. Press den litt utover. Sånn. Brett inn. Ja, ikke sant? Det der kommer jo ikke til å gå. Skal vi se, der måtte jeg ha hatt mel, skulle jeg fått til det. Kjenner jeg det blir varmt. Ok, da får jeg bare prøve å få tatt den sammen igjen. Tar jeg litt mel oppå den, så jeg kan snu den. Sånn. Ja, nei da, det går det her. Bare litt bekymret, jeg også er litt bekymret bare. Sånn, og så snur jeg den. Litt utover. Brett hjørnene inn mot midten. Sånn. Snu den med skjøten ned. Og rull den mot deg, skal vi se. Nå er det kanskje for mye mel nå da, for nå satt den seg ikke i det hele tatt. Sånn. Ja, tror du ikke det? Ikke så dumt det, vel? Og så kommer jo da det store spørsmålet da. Ja, vi får håpe den hever litt da. Og så skal den ned oppi der. Jeg må jo ha den rund. Så ja da, det er bobler og greier her da. Spennende. Sånn. Og så skal den da nedi sånn. Og så kniper jeg en det. Det har jeg sett noen som gjør. Knipe det litt sånn igjen der sånn når vi først er i gang. Sånn, og så kan den da ligge med skjøten opp til i morgen. Sånn, litt mel oppå, bare sånn at jeg får min egen sikkerhet. Sånn, og så legger jeg den oppå der. Sånn. Og så lar vi den stå til i morgen, og så steker vi den i morgen. Fy faen, gleder jeg meg. Men jeg passer på å bytte t-skjorte da, så jeg ikke er helt lik. Da går den i kjøleskapet, og så ses vi i morgen. Herlig! Ha det bra! Da er det dagen etter. Jeg har så vidt kikket oppi her. Den har stått i kjøleskapet siden i går. Jeg er usikker på om det er hevet sånn som det skal. Men det her er viktig. Uansett hvordan resultatet blir nå, så kommer jeg til å vise det fram, og så ser vi hva vi har fått til og ikke fått til. Og hvis det ikke er bra, så må vi gjøre det en gang til. Men da må jeg ha litt hjelp av dere der ute, som kan det. Veldig bra. Og så skal jeg selvfølgelig da vri på dere. Jeg vil jo ikke gjøre sånn som det står på oppskriften.
For på oppskriften så skal de brøda... Faen, det blinker det nå. Det er irriterende. Nei, det orker jeg ikke. Der. Sånn. Det står 250 grader. Og inn i... Skal vi lese da. Ta brødet ut i romtemperatur. Forvarm ovnen til 250 grader. Det har jeg gjort, så den har stått her nå mens den har varmet seg opp. Sett i et stekebrett midt i ovnen. Vend brødet forsiktig ut på et bakepapir med skjøten ned. Den husker vi, den lot vi skjøten være opp på. Snitt på langs. Barbeblad. Vend brødet forsiktig, ja, snitt på langs. Sett inn brødene, ja, ett da. Og hell ca. 1 dl vann i bunnen av ovnen for damp. Det skal ikke vi gjøre, lukk døren. Steg 5 minutter på 250, snitt igjen. Det skal vi heller ikke gjøre. Ferdig når skorpen er blablabla. Yes. Så det vi skal gjøre nå, det er at nå skal jeg bruke en jernkasserolle og steke de, for det har jeg alltid hatt lyst til, og det er liksom den store drømmen min. Er det. Så den har stått nå, vært med temperaturen opp på 250 grader. Så inni her så står jerngryta mi varm som F. Så alt er egentlig likt, bortsett fra at jeg ikke trenger vannet, fordi lokket skal stå på i de første 20 minuttene, og så skal lokket av i 15-20 minutter etterpå til brød for den fargen den skal ha. Og da blir det damp inni den, for væska fra brødet holder seg inni den ovnen. Kasserollen. Så, før vi gjør noe som helst. Bakpapir. Og da trenger vi bare en liten flik som på en måte kan håndtere brødet. Og sånn tenker jeg. Og det her er det beste jeg vet av de her, så hvis noen har en patent på det her, så er det bare å si ifra. Sånn. Og så skal jeg da ta det ut etterpå. Og hvis jeg bare krøller litt der, sånn. Ok, så nå skal den her vende, jo da, den er heavy litt, det har det altså. Nå skal den da ut av den. Så gjør jeg det her da. Det her er jo livsfarlig. Vi bare tar en sjanse. 1, 2, 3. Sånn. Sånn. Og sånn. Det blir enten et veldig lite brød. Ja. Dritt la gå. Vi håper det her skjer. Men som sagt, jeg er litt redd for at det ikke blir som det skal. At ikke det er hevet som det skal, at det er surdeigstarteren jeg har greid å ta livet av, om jeg ikke matet den riktig før jeg begynte den. Så er en del sånne ting som spiller inn her. Men nå skal det da bare være å snitte det. La den bare være sånn, ja. Så for å bare stå til. Så snitter jeg godt snitt her nå. Godt ned, har jeg skjønt. Sånn. Husk det er første gangen av dere. Og så er det ikke farlig å feile. Jeg skal love deg at det brødet blir nok helt sikkert etbart. Ja, skal jeg se. Jeg er litt stresset for å ta den inni der, for den tror jeg er usedvanlig varm. Så den skal da i utgangspunktet ikke få lov til å bli kald, så nå bare er jeg kjapp med den. Ut med den. Kom nå, kjære. Og den er så varm at det er nesten ikke gøy. Setter den bare der, sånn. Av med lokket. Sånn. Igjen med den. Oppi med den og bakpapir og hele sulamitten. Sånn. Da så jeg at jeg var litt uheldig med den. Da skjærer jeg på nytt, for nå så jeg lukte det kuttet. Sånn, så kuttet jeg på nytt her nå, så det får lov til å være en sånn god sprekk der. Sånn. Sånn, den satte jeg godt inn i fingeren også. Holdt jeg på å ta i lokket. Sånn, sånn, på med lokket, sånn, og inn i ovnen igjen. Sånn. Dette blir spennende! Sånn. Og så får vi se om det hever seg nå etterpå, så skal jeg ta litt is på handa mi, for jeg brant meg. Da venter vi 20 minutter, så skal lokket av. Bra! Ok, da er vi tilbake igjen. Et brannsår rikere. Det går seg til. Ikke noe stress. Da skal lokket av. Ifølge alltingen. Nå har det gått 20 minutter. Så skal jeg bare ha noe å legge det lokket på her sånn, for det er litt sånn
rart, så det lager litt sånn stygge merker på benken og sånn, og så det sikkert inn I helvete varmt. Og så skal vi setter jeg klokka igjen da på kvarter, tenker jeg. Så går jeg og sjekker litt innimellom, og så ser vi hvordan det blir. Nå skal vi ta og se. Det får vel kanskje ikke dere sett så godt. For å ikke brenne meg. Jeg skulle egentlig brukt den samme handa da. Ja, det har ikke hevet noen ting, så der spørs det om ikke det har gått gærent, altså. Ja. Skal vi se. Ja, kanskje, jeg vet ikke. Nei, det så ikke ut som det ville, sånn som det skulle, gitt. Men vi ser, vi gjør det ferdig, og så ser vi, og så får vi hjelp hvis ikke vi har fått det til. Enig? Nå det ferdig. Og jeg positivt overrasket? Ja, jeg det. Jeg bare redd den ikke har hevet nok, men jeg har ikke gjort det her før. Men det ser jo bare helt nydelig ut, da. Ja, det funket jo ikke, da. Ja. Ok, så det skal vi få ut nå. Så nå har den blitt kald. Ja. Nei. Setter jeg den bare oppå der så lenge, jeg tror jeg. Eller setter den rett på der, jeg. Rett på der. Uten mel, du snill. Sånn, vi har ikke dårlig tid. Det fin farge på den. Skal vi se. Slå om den. Sånn. Fy fader, det ser faktisk jæklig bra ut. Ja, jeg setter den der. Jeg må ha noe å ta med. Ta noe flere. Ta et par klut der, jeg tenker. Sånn. Holder det da? Ja. Har allerede brent meg, så det går fint. Sånn. Ja, vet du hva? Jeg vil si det ligner på et lite brød. Så nå det var et rent håndkle. Det som mest spennende nå, det så klart, har vi bobler inni der, liksom? Jeg bare gjør, nei, jeg kan ikke ha en sånn, jeg må ha den på en sånn. En sånn må jeg ha den på. Så det brødet ikke blir sånn vassent under. Skal vi se. Jeg bare tørka den litt, så den rein. Sånn. Rent håndkle. Sånn. Setter den bare oppå der. Sånn skal vi ha brød oppå der. Noe å ta brød med. Dette superspennende, altså. Jeg gjør bare sånn, ja. Ja, ja. Ja. Det var litt gøy, da. Ja, jeg har trua, den ser sånn, og så skal det stå en time før vi får lov å skjære I det. Lykke til da! Vi prøver å vente litt. Vet du hva, jeg setter klokka på en time. Mye klokka nå av. Det rekker jeg. Det går fint. Da lar jeg få en full time avslapping med et håndkle over. Eller ikke håndkle over. Ikke håndkle over. Vi tar den der. Du, se på den der, da. Hvis det der fint inni da. Det høres jo hort ut, altså. Men den streken ble jo ikke helt som jeg hadde ønsket meg, da. Men det så stusselig ut. Men det gjør ikke noe. Vi tester, og jeg gleder meg til å skjære I det. Hva skal vi ha på da? Tannbørste? Vi prøver. Venter en times tid, da ses vi igjen snart. Ja, da greide vi ikke vente en halvtime, men vi greide nesten. Jeg må si jeg bra nervøs for det her. Den ligner litt på det brødet som bestemora mi laget en gang I tida. Sånn I form. Men jeg redd da, jeg vet ikke. Jeg tenker, skal vi bare kutte nå, så vi ferdig med det. Jeg kjenner at det dritvanskelig. Ok, vi får prøve da. Ok, som sagt, det her ender ut på nettet også ved feil. Jeg redd ikke det gjennomstekt. Det lukter I hvert fall jæklig godt.
Ja, litt råran. Det kunne vært stekt lengre. Ja, det kunne det. Det er det eneste. Det kunne vært stekt lengre. That's it. Det er i hvert fall nok luft i det. Men det er rått inni. Faen, det var litt kjedelig, ass. Ok, men jeg skal prøve å smake på det i hvert fall uansett. Så vet vi det. Litt meierismør på. Det var jo veldig hølete. Så jeg tenker at det her får vi til neste gang. Så da blir det... Da blir det ett til. Det ble ikke... Og jeg mistenkte det der, ass. Jeg kommer ikke til å spise hele, jeg skal bare smake på det. Jeg skal smake på det uten noe på. Ok, kjempegod smak. Men her skulle jeg helt klart brukt termometer, altså. Det sto at jeg skulle gjøre det. Så, det dummet meg litt ut der. Men det går fint. Men så ser jeg har liksom en sånn stor lomme. Er det noen som kan fortelle meg hvorfor det skjer da? Er det for mye, for lite mel, varme, heving? Ja, her trenger jeg hjelp. Og i hvert fall rågodt, fy til helsike. Det er ikke rått. Nesten. Hadde den fått 5 minutter til den, så hadde den vært helt nydelig. Ikke noe gærent med smaken. Snakk med meg, så fikser vi. Ja. Der skal Hegel slippe å spise. Men det var godt, altså. Det var det. Jeg vet ikke hvor bra det er. Det er jo ikke noe farlig, det her. Det var godt. Det kunne stått lengre. Moralen er prøv noe nytt. Jeg skal greie å få spist opp. I hvert fall halvparten. Jeg lager et brød til. Ta vare på hverandre. Ha det godt, da.